Når en hører på advarslene både fra helseministeren og fra representanten fra SV og Senterpartiet hvor ille det kan gå med de offentlige sykehusene hvis en får for mange avtalespesialister, så kunne en jo tro at bildet på de siste års utvikling hadde innebært at man hadde hatt en kraftig økning i antallet avtalespesialister. Men det jo ikke tilfellet. Det har jo vært helt stabilt. Og mitt poeng at det veldig langt igjen før en eventuelt i en situasjon der en kan ha de faresignalene som representantene fra regjeringspartiene trekker opp. Det altså fryktelig mye å gå på før en i en sånn situasjon. Samtidig så ville en klar utvidelse av antall avtaler innebære at helsekøene gikk ned, pasientene fikk raskere behandling, og vi fikk mer igjen for de helsekronene som vi bevilger. Representanten Hansen fra SV etterlyser hva som Høyres modell. For det første så det ikke riktig at Høyre stemte for de regionale helseforetakene. Høyre hadde sitt eget forslag som ble nedstemt. Det var Arbeiderpartiet og Fremskrittspartiet som stod for den modellen, og Høyre stemte for en subsidiært når vår modell var nedstemt der en ikke hadde regionale helseforetak. For det andre så det jo klart at i Høyres modell så ville en hatt en bestiller-utfører-løsning. Det eksisterer ikke i dag, og når en ikke har det, så må avtalene i utgangspunktet være med de regionale helseforetakene. Men da det også Høyres klare råd til helseministeren at helseministeren må få de regionale helseforetakene til å utvide antallet avtalehjemler nettopp for å få ned sykehuskøene. Vi mener også at denne problemstillingen hører hjemme i den nasjonale helseplanen, nettopp fordi at det å se på avtalespesialistene som en vesentlig del av en nasjonal helseplan for å utvikle helsetjenesten vår for å få ned sykehuskøene, et viktig virkemiddel. Det som jeg ser bildet av gjennom den modellen som helseministeren skisserer i sitt svar, jo en ytterligere styrking av de regionale helseforetakene som helseforvaltningsorganer i Norge. Det var heller aldri utgangspunktet når de ble etablert, men de har altså i større og større grad nå driver de 4 regionale helseforetakene med det som kan være, en kan si, så være helsepolitikk. Det betyr at får helseforetakene et så omfattende mandat som det helseministeren antyder, så kan en altså risikere også på dette området å oppleve at avtalespesialistene får 4 helt forskjellige avtaleområder, 4 helt forskjellige rammebetingelser, og ikke minst 4 helt forskjellige helsepolitikker. Det en ting, men det betyr også at pasientene som bor i disse 4 ulike helseregionene vil få helt 4 forskjellige helsepolitikker å forholde seg til, og det ikke bra for helsepolitikken. Det var nettopp det Høyre advarte mot når vi stemte imot de regionale helseforetakene.